Anniken! Hei. Hvordan går det med deg? Silje, der var du også. Vi har folk. Vi er jo her. Vi har det vondt. Dere lever. Ja, men ja. Det er vondt. Det er vondt. Jeg har nesten ikke sovet i natt, for det gjør så vondt i beina. Vi har muskler og sener som vi ikke visste eksisterte. Jeg lå i påsen og kjente meg ikke helt pigg. Men så måtte på do, og da kom jeg ut opp og kjente at det virket opp for så vidt greier enn jeg trodde. Og tenkte at jeg kunne gi det et forsøk i hvert fall. Laget mitt kapitulerte, så det var bare meg på mitt lag som var igjen. Vi skal gå videre. Har dere sovet godt? Nei. Du ser jo her, jeg har liksom det her utsplitt nedover her. Vått og kaldt. Og nedover bakken. Vi skal bare teipe oss litt og få vekk all væske til sår og sånt. Vi fikk et frafall, og det var en kollega av meg da, som hadde fullt gnagsår og verk i beina, da, som gjorde at det var tilnærmet umulig å gå videre. Lykke til. Skal jeg bare trekke meg, for nå jeg klarer jeg sånn at jeg ikke beveger beina. Men jeg tenkte at jeg kunne bare prøve å jogge da. Bare sånn siste desperate forsøk på å komme meg i gårde. Så begynte jeg å jogge, og da løsnet det faktisk i anklene. Og så fikk jeg litt puls og ble varm og ja, kom inn i en god flyt. Og da var det egentlig bare å kjøre på videre. Da var det egentlig bare spørsmålet om hvor lenge jeg klarte å holde ut, rett og slett. Det er ikke en av oss. Er det en av oss, nei? Det er Marius, da. Nina og Petter kommer løpende nedover bakken. Så jeg ramlet ned i grøft og... Det var akkurat å gå opp stolsen, det var så bratt. Så var jeg helt alene, så var jeg faen ikke så grine heller.